Visste du at for ganske nøyaktig 30 år siden så tok The Kay Foundation, en kunststiftelse i England, og brant opp 1 million pund, omtrent 13 millioner kroner i kontanter, uten at de egentlig visste hvorfor. Og samme år, i 1993, så ble den legendariske Renault Clio Williams lansert, en sportsbilutgave av billigbilen Renault Clio. Så hva har disse to tingene med dagens testbil å gjøre? Det skal vi finne ut av nå. Bli med! Og her er dagens testbil, den kraftigste MG laget noensinne. MG4 Electric X-Power med 435 hestekrefter, 0-100 på 3,8 sekunder. Med andre ord, MG har gjort akkurat det som Renault og mange andre gjorde på 90-tallet. Tatt en billig bil, puttet i masse ekstra hestekrefter og gjort dem til en skikkelig lommerakett. Så jeg lurer på, er den bilen her en renaissance for slike hot hatches? Eller er det å kjøpe en kinebil med litt ekstra hestekrefter, bare som å brenne penger? Det skal vi finne ut av nå. Vi skal straks piske den på banen her på Rudskogen Motorsenter. Men først tar vi en liten runde rundt bilen for å se hva som er nytt. Så under skallet så har MG gjort en ganske kraftig oppgradering, for å si det mildt, med ekstra hestekrefter og kraftigere understell og så videre. Men på utsiden, hvor er forskjellene da? Hvor ser vi om bilen her er en X-Power eller ikke? Vel, svaret er det er ikke så veldig enkelt. Du skal være litt detektiv. Fronten er akkurat det samme som toppmodellen ellers, altså i forhold til alt av sånn styling og kjørt og sånne ting. Den har fått sånn litt sånn gunmetall-type lakk på enkelte detaljer her på frontspoiler, her på siden, langs kanalene her, og så her på baksiden. Ellers så er alt helt likt, til og med taksporen her som du får på øvrige MG4-modeller. Det som er eksklusivt for X-Power-modellen, det her er den grønne fargen her, som jeg synes er ganske stilig, men litt overraskende at kanskje at de ikke brukte den oransje fargen som de har på andre modeller, for det er litt mer sånn sportslig farge. Oransje bremsekalipere? Nei, det her er faktisk en deksel, og bremsen sitter under, og de skal gi bedre kjøring for bremsen enn uten. Felgene er spesialdesignet for akkurat denne bilen her, 18-tommere. Litt rart at ikke de valgte 19-tommere felger. Det hadde gjort det litt med gatebil. Den har Bridgestone 2-zone dekk, som skal være spesiell for denne bilen her. Men ellers så ser den litt overraskende lik en helt vanlig MG4. Litt skuffende, fordi hot hatches, eller lommerakettene på 90-tallet, de var veldig flinke til å gjøre om bilen utvendig med designelementene, som gjorde at du virkelig så at her er det en kraftpakke. Så skikkelig tøft ut, litt sånn boy racer. Denne her er litt for sånn en vanlig MG4, synes jeg. Helt gutt, da skal vi launch på Explorer. 3, 2, 1, kjør! Åh, jeg kjenner det spiller litt på forhjul, og G-kreften blir jo litt gansur. Åh, det var stor forskjell. Det lukter litt svidd gummi her inne, faktisk. Det er litt gøy at den spinner litt på forhjulene. Samtidig så er det litt overraskende, skulle tro at elektroniske systemet ville slå inn og ikke la det skje, men jeg klager ikke, jeg synes sånt er litt gøy, da. Og selvfølgelig så ble Extended Range fullstendig utslettet her på banen. Nå skal vi kjøre slalomkjøring. Det er satt opp kjegle med 15 meters mellomrom, og så snevler de seg inn mot slutten, så skal vi virkelig få kjenne om det her understellet, som skal være 25% stivere i forhold til standard, har en stor forskjell her ute på banen. Det har det nok. Så skal jeg prøve å utfordre den litt igjen. Det er jo en pressebil. Ganske bra. Litt igjen understyring. Få se om bakenden kommer. Bra balanse. Nå kjører jeg litt idiot, så det er jo veldig ekstreme utfordringer. Jeg prøver å få den bilen her til å reagere litt, men den er utrolig stabil. Kjenner at baken kommer litt, men det skjer ikke noe dramatisk i det hele tatt. Veldig fin balanse. Jeg kjente bare litt at kanskje dekkene henger litt etter, de kunne vært litt lavere profil. 19-tommere kanskje hadde hjulpet litt. Kjente at de begynte å vrenge seg litt. Men alt i alt, ganske imponerende.
Bilen har track mode, men det har ingenting med selve oppsettet med bilen å gjøre. Det et sted der du kan rett og slett ta rundetider og så videre. Så får du litt sånn driving advice. For safety reason, it is not recommended to turn on the music, for eksempel. Og så det helt nede her litt morsomt. Safety disclaimer. Det det eneste som står der. Får en sånn G-kreftmåling her i displayet når du setter på track mode. Ellers er det bare å sette den i sport og så kjøre i vei. Jeg finner en grei sittestilling. Jeg sitter relativt lavt, men jeg skulle ønske at rattet kunne komme litt nærmere meg når vi først snakker om sportsbil. Nå skal vi ut på banen her på Rudskogen Motorsenter. Vi har tatt en oppvarmingsrunde allerede for å bli kjent med banen. Nå skal vi gønne på litt mer, det blir litt spennende. Jeg ser at de har vært like lat her inne, designene, som de var på utsiden med å prøve å skille den ut som en sportsutgave av MG4. Jeg skulle ønske at de hadde gønnet på med litt fete detaljer, gjort det sånn at du så ordentlig at det her en sportsbil. Setene, helt akkurat det samme setene du får i MG4 toppmodellen ellers, så det ikke med sidestøtte. Litt synd at de ikke har sportssete. Eneste forskjell med de setene her, som i Alcantara-stoff, at de har sånne røde sømmer på siden. Men det sannsynligvis litt på grunn av kostnad. Prisen på 394 000 kroner. Det 990 kroner per hestekrefte. Og det sinnssykt billig. 435 hestekrefter for under 400 000. Det nesten ikke sånn at det skal gå an. Jeg kjenner umiddelbart nede i bånd her at understellet litt myk. Det krenger, og kanskje ikke så mye krenger, men det mer sånn... Det virker sånn at det sliter litt med å få satt seg, men samtidig så det ganske bra respons i det her. Men jeg merker som sagt under fart i forhold til når vi var ute på slalomkjøring i stad, at blir bilen litt mer avkledd som en sportsbil for gatebruk og hverdagsbruk framfor en banevåpen. Men når du tråkker i bånd, det går ekstremt bra, det må jeg si. Bilen veier 1800 kilo. Det 300 kilo mer enn den nye Audi RS3, som koster mye mer og faktisk litt mindre kraftig, har mindre effekt, 400 mot 435 med den bilen her. Så til under 400 000, så igjen, helt ufattelig bra pris på den bilen. Styreresponsen, ja, jeg kjenner igjen at disse dekkene kunne gjerne vært litt mer lav profil. Og så det ikke... Det grei rattrespons. Det veldig bra asfalt her på Rudskogen, så det litt vanskelig å si hvor mye sånne man kjenner veien egentlig. Men likevel, som en rask familiebil, hverdagsbil, ut på landvei, helt super. Som en banebil, ja, det kan funke, men jeg tror ikke du tar mange runder før du begynner å tenke, jeg skulle gjerne hatt litt stivere understell, litt mer sportslig oppsett. Men igjen, til den prisen den bilen her så det som forventet. De ga ikke noe nøyaktig tall på hvor lenge man har de 434 hestekrefter tilgjengelig. Veldig ofte så avtar de ettersom batteriet begynner å bli brukt opp. Og de sa at det har med batteritemperatur å gjøre, men når batteriet begynner å komme seg under ca. 30-40%, så vil effekten avta bittelitt grann. Men noe nøyaktig tall, det fikk vi ikke. Men det jo veldig bra, for sånn som med Kia EV6 GT, der mister du allerede effekt når batteriet begynner å synke under 70%, så det faktisk kjempebra. MG4 Electric X-Power, hva synes vi? Vel, for det første, den en banebil? Nei, det den ikke. Og MG sier selv at det ikke ment som en banebil. Den en sportsbil som man kan bruke i hverdagen. Den har litt ting som vi skulle gjerne vært litt bedre. For eksempel de 18-tommerfelgene skulle gjerne hatt 19 eller til og med 20 for å få utnytte de kreftene litt mer i svingen. Vi synes de dekkene ga seg etter litt igjen. Utseende skulle gjerne vært litt mer sportslig, skulle gjerne skilt seg litt mer ut fra en vanlig MG4, både på ut- og på innsiden. Ellers, til en pris på under 400 000, 990 kroner per hestekreft, så det ekstremt mye bil for penger med firehjulstrekk. Du kan trekke 500 kilo på kroken bak, litt lite, og så det 60 kilo på taket. Men ellers, jeg tror veldig mange kommer til å bli fristet av det den bilen her tilbyr. Så
Er det som å bare brenne penger? Nei, det synes jeg absolutt ikke. Er det her starten på en ny era med hot hatches, eller kompakte sportsbiler? MG, jeg tror du inne på noe. MG var kjent for sånne små, kompakte sportsbiler før. Jeg tror kanskje de på vei tilbake til det. Så jeg gir bilen tommel opp. Tusen hjertelig takk for at du ser på. Jeg håper du likte filmen. Hvis du har noen spørsmål, hvis det noe du uenig med, eller noe vi glemte, skriv gjerne i kommentarfeltet under. Og så husk å like og abonnere på kanalen, så får du varsel med en gang det kommer en ny video, og det ganske ofte. Vi ses på veien.